Vår far i himmelen. La navnet ditt helliges. La riket ditt komme. La viljen din skje på jorden slik som i himmelen. Gi oss i dag vårt daglige brød, og tilgi oss vår skyld, slik også vi tilgir våre skyldnere. La oss ikke komme i fristelse, men frels oss fra det onde. For riket er ditt, og makten og æren i evighet. Amen. En del av bønnen vår far, som kanskje ved første øyekast kan føles litt umoderne, er delen «Tilgi oss vår skyld, slik også vi tilgir våre skyldnere». Og nå skal vi se på akkurat dette. Det er naturlig å dele bønnen i de to delene som Jesus satt opp, «Vår skyld» og «Våre skyldnere». La oss begynne med «Vår skyld». Tidligere politiker Per Sandberg var frisk i frasparket da han erklærte «Siden 2015 har jeg ikke beklaget til noen eller noe, herved trekker jeg alle unnskyldninger jeg har gitt tilbake, foruten noen få». Sånn i kulturen rundt oss er det en slags dobbelthet på dette området. På den ene siden fortelles alle at vi ikke skal skamme oss, at vi skal følge hjertet og gjøre det vi har lyst til. Samtidig har vi som samfunn et sterkt behov for og forventning om at politikere og andre ledere skal legge seg skikkelig flate og be om unnskyldning når de har gjort noe galt. Det behøver ikke å være en motsetning, men hvis det øverste idealet vi lærer alle er å følge hjertet vårt og bare omgi oss med folk som heier på oss, så er det kanskje ikke overraskende om det samtidig fører til at vi gjør dumme ting. Jeg vet i hvert fall at hvis jeg bare følger hjertet mitt, så vil jeg få enda mer å be om unnskyldning for. Men så lærer vi altså i kristen tenkning å be denne bønnen «Tilgi oss vår skyld». Og jeg vil påstå at akkurat dette er en klargjørende og sunn praksis. Hvis vi for eksempel ser på holdningen til en av historiens mest imponerende personer, Paulus fra Tarsus, så kan vi legge merke til at han uttrykker seg litt merkelig. Han var jo teolog, filosof, apostel, grunnlegger av kirker, og da han skrev til en yngre medarbeider, kunne han skrytt hemningsløst av seg selv. Men det han sa var, «Jeg takker han som gjorde meg sterk, Kristus Jesus vår Herre, for at han har vist meg tillit og satt meg til tjenesten». Ja, du takker Paulus, men du har jo ærlig talt jobbet hardt for det. Det er ikke akkurat flaks eller veldedighet som gjorde at du var kommet dit du var, eller? Han fortsetter, «Jeg som tidligere spottet, forfulgte og brukte vold, men han var barmhjertig mot meg, for i min vantro visste jeg ikke hva jeg gjorde. Og vår Herres nåde har vært overstrømmende rik, og har gitt meg tro og kjærlighet i Kristus Jesus». Ok, Paulus, det er ydmykt å snakke sånn, og før vi fikk så veldig mye oljepenger så pleide vi å like ydmykhet her i Norge også, men nå har du blitt den største av alle lederne. Fortell Timoteus om det da, Paulus. Det er et troverdig ord og vel verdt å ta imot at Kristus Jesus kom til verden for å frelse syndere, og blant dem er jeg den største. Men når jeg fikk barmhjertighet, var det for at Kristus Jesus skulle vise hele sin tålmodighet på meg som den første, til et forbilde for dem som senere skulle komme til tro på han og få evig liv. Paulus da, du var en synder, nå er du amazing, hva sier du at du er den største av synderne? Hva slags syn på mennesker generelt og spesifikt på et kristen menneske er det Paulus viser her? Og hva kan det bety for hvordan du og jeg ser på oss selv? Paulus skrøt ikke av sin egen styrke, men av hvor mye nåde han helt ufortjent hadde fått. Friidrettsutøver Sydney McLaughlin imponerte meg dypt da hun etter å ha vunnet VM-gull og satt verdensrekord uttalte seg etterpå i sitt livsøyeblikk for å skryte av seg selv, for å være rørt av sin egen prestasjon som mange norske idrettsutøvere ofte er. Hva var det McLaughlin sa da? Hun sa «Rekorder kommer og går». Guds ære er evig. Jeg løper ikke lenger for å realisere meg selv, men for å reflektere hans perfekte vilje som allerede er bestemt. Jeg fortjener ingenting, men ved nåde gjennom tro har Jesus gitt meg alt. Det er holdningen sin. Å be, tilgi oss vår skyld, er medisin mot å komme for mye ovenfra og ned mot noen. Et kristen selvbilde er å innse, jeg er en større synder enn jeg forstår, og
Jeg er derfor mye høyere elsket enn jeg noen gang kan forstå. Da kommer vi til del 2, og det er den som for noen av oss kan være enda vanskeligere enn å innse vår egen skyld, nemlig å tilgi andres skyld, eller som det heter i bønnen, slik også vi tilgir våre skyldnere. En vanlig kristen måte å tenke på er at idealet om tilgivelse, det går i to retninger, vertikalt opp mot Gud og horisontalt mot våre skyldnere. Og det kan være klargjørende å se det sånn. La oss ta det vertikale, altså overfor Gud først. Jesus sa, men når dere står og ber og har noe å anklage en annen for, så tilgi han, for at deres far i himmelen kan tilgi dere misgjerningene deres. Her ser vi sammenhengen i denne dynamikken. Når vi innser den første delen, tilgi oss vår skyld, så fører den innsikten av Guds vertikale ufortjente tilgivelse av meg til å prøve å ha den samme holdningen horisontalt mot andre. For ja, det er bra at vi strekker oss mot å tilgi, for vi erfarer selv at bitterhet legger stein til byrden. Men selv om vi strekker oss mot å tilgi hjertet, og selv om vi ser den andre med mykere øyne fordi vi vet om vår egen skyld, så er det ikke sikkert at full forsoning er mulig, eller innen rekkevidde. Jesus sa, ta dere i vare. Dersom din bror gjør en synd, så tal han til rette, og hvis han angrer, så tilgi han. Med andre ord, det kan hende han eller hun ikke angrer, og da kan forsoning som i full gjenopprettelse av en relasjon være vanskelig. Forsoning innebærer at den andre parten innser det som er gjort, omvender seg, altså angrer, ønsker ugjort, snur seg bort fra det, og til og med om alt det er gjort, kan det fortsatt være riktig å både politianmelde, sette absolutte grenser for kontakt og la det gå lang tid eller andre gode råd. Så, Guds tilgivelse mot oss er uendelig raus og nådefull, og i hjertene våre, vertikalt overfor Gud, så strekker vi oss mot å tilgi hverandre etter det forbildet. I relasjonene våre horisontalt så bærer vi med oss dette idealet. Jeg opplever selv det å si unnskyld som en muskel man trener. Det lugger og er vanskelig, men det er så sant og helbredende å gjøre det. Samtidig vil ikke alltid forsoning og gjenopprettelse av alle relasjoner være mulig eller bli fullstendig. Så altså, vi ber både i bønnen vår far og forhåpentligvis som en del av strukturen i våre bønner ellers, tilgi oss vår skyld, slik også vi tilgir våre skyldnere. For ved å innse vår egen syndighet blir det lettere for oss å si unnskyld. Og lever vi da med større takknemlighet, for vi vet at alt vi har er gitt oss av Guds nåde, og det skaper en mykhet i oss som gjør at vi kan be Gud om hjelp til å tilgi våre skyldnere. Og innenfor rammen av det mulige forsones med våre skyldnere. Til gruppene nå, så kan dere snakke sammen om følgende spørsmål. For det første, del med hverandre et eksempel der du har opplevd å innse din egen syndighet, og hva det har gjort med hvordan du møter andre rundt deg. Spørsmål 2, del med hverandre et eksempel der du har valgt å tilgi når det har kostet noe, vært vanskelig, men hvor du har opplevd en god frukt av det etterpå. Lykke til i gruppesamtalen.